Ja, da vil vi ønske velkommen til Meland kyrkja. Vi har laget en liten adventshilsen nå til dere som ser. Det er tre sanger som vi har laget og skal synge og spille nå. Vi som gjør det er Andreas Vestremoen som kan spille, og Solveig Vestremoen kan synge, og Linda Økland Finstadvik som også sang, men som dessverre måtte gå etter den første sangen. Hun skal på jobben. Og så Håkon Økland Kinsarvik, som står bak kamera og gjør alt det. Og så meg, Mette Jan Rantrud, som ikke kan gjøre noen ting. Men vi har altså tre sanger. Den første er om Betlehem. Og det står ganske mye i Bibelen om Betlehem. En hel historie i Ruths bok forteller om innvandrerkvinnen Ruth, som slo seg ned i Betlehem og ble stammor til et helt hus innenfor Judastamme. Et av hennes oldebarn i Betlehem het David og ble den første store kongen i Israel, som de alltid så tilbake på. De gikk opp og ned med Israel, så de begynte å lengte til seg fram til en konge av Davids ett, en ny konge som skulle komme, en messias. En av de som snakker om det er profeten Mika, som vi nå akkurat hørte noen ord av i denne første sangen. Og i Betlehem ble Jesus født, og det er jo det vi skal feire nå i julen. En liten fjellby som ligger litt sør for Jerusalem, og hvor de har levd av både å dyrke bygg, og så har de litt fiken og druer, og så har de mange sauer. Og sauene i Betlehem, de er der fremdeles, og gjeterne deres. Og vi har en liten gjetersang. Altså, vi har tre sanger, to av dem er på nynorsk, men gjeterne i Betlehem er ikke så gode i nynorsk, så derfor blir den blir på bokmål. Vi sier den egentlige grunnen er at jeg har egentlig aldri hørt gjetere synge, og det ble så vanskelig å lage rim og rytme og sånt til å gå opp på nynorsk, så derfor blir gjetersangen, som heter Sangen og lyset, den er på bokmål, hvis dere ikke sier det til noen. Vi satt der om natten på Betlehemsmarken, rundt bålet for ikke å fryse. Da åpnet seg himmelen og engler steg ned, vi ble omgitt av sangen og lyset. Sa engelen glidende stor, for nå oppfylte ropet og bønnen. Maria har lagt i en krybbe sitt barn, og Gud Fader har gitt dere sønnen. Bli med, finn ham i krybben. Vi gikk inn til byen og fant der ut krybben, familien samlet i huset. Den Josef, den stolte Maria, og barnet var sangen og lyset. Bli med, finn ham i krybben. Og sangen skal synges av alle i østen og vesten og syden og norden. Og ære til Gud i den høyeste himmel, og fred over oss her på jorden. Selve julebudskapet er jo om at Jesus ble født i Betlehem. Det leser vi om både i Matteusevangeliet og i Lukasevangeliet i Det nye testamentet. Historien om hvordan Josef og Maria kom fra Nazaret i Galilea og til Betlehem.
Og Maria var høygravid, så Jesus ble født der hvor de var kommet, og svøpt og lagt i en krype. Han ble nok født i et hus. Gjestfrihet er hellig i Bibelens land og i alle de kulturene rundt der. Hvis det kommer noen som trenger husrom, så vil alle ta imot de som kommer. Da Josef og Maria kom, så står det at det var fullt i gjesterommet. Betlehem var en pilgrimsby, og er det jo fremdeles. Så derfor ble det i stedet tatt inn, og Jesus ble nyfødt lagt i det viktigste møblet i et hvert hjem, som er en krybbe, altså matfate til både sau og til esel. Og der ble han lagt. Og så må vi alltid tenke, hva skjedde etterpå? Vi leser i Nytestamentet at både at han ble omskåret på den åttende dag, og etter 40 dager ble han ført fram i tempelet. Og senere kom det også vismenn fra øst. Så det skjedde altså store ting, både da Jesus ble født og etterpå. Men hvis vi tenker på hva skjedde rett etter at han var født, etter at alle de som hadde undret seg over det gjeterne sa, hadde gått hjem igjen, og bare Josef og Maria nå satt der med dette nyfødte lille barnet. Veldig mange mødre synger jo godnattsanger for barna sine. Og Marias godnattsang kunne kanskje vært slik på norsk. Denne lille adventshilsen vår fra Melandkirka, så har vi hørt det som står i evangeliene om at englene på Betlehemsmarken sang om fred på jord. Og samtidig så vet vi jo at det er det jo absolutt ikke nå i denne tiden. Mange steder er det krig og lidelse og elendighet, også i Bibelens land. Og Bibelens folk må gjennomgå veldig mye akkurat nå. Det eneste vi kan gjøre er å ta med englenes ord om fred på jord i vårt håp og våre bønner. Når vi skal ønske hverandre en god og velsignet adventstid nå fram mot julehøytiden.